Vi skal nå inn på det neste temaet innen nettvett, som er passord. Passord er et av de mest grunnleggende tingene vi møter innenfor nettvett. Og grunnen til dette er at passord vil da føre til at andre kanskje har tilgang til informasjon om deg, kontoen dine, profilene dine, eller hva det måtte være. Vi skal derfor lære litt om passord, og hvordan du kan lage et sikkert passord. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne forklare hva et passord er, og hvilken hensikt dette har. Du skal også da kunne lage ditt eget sikre passord. Et passord er en hemmelig kode som vi bruker for å ha kontroll på hvem som har tilgang til ulike ressurser som dokumenter, profiler eller kontoer. Det finnes både gode og dårlige passord, og i dagens samfunn er det folk som jobber for å knekke passordet ditt, for å få tilgang til informasjon som de kan misbruke eller selge videre til andre. Typiske dårlige passord kan være for eksempel disse. Her kan du se det første passordet 1, 2, 3, 4, 5, 6, som rett og slett er bare tallene i stigende rekkefølge. Det å ha passord som passord er heller ikke en god idé. Og kan du se på neste passord, QWERTY. Det er egentlig bare bokstavene på tastaturet fra Q til Y vannrett. ABC123 er heller ikke det sikreste. Og så kommer vi til et passord som med det første kan se sikkert ut, men ikke er det. Grunnen til dette er at hvis du ser på tastaturet ditt på PC-en, så starter den på 1, og så går den bare skrått ned til høyre til Q, og opp til 2, ned til W3E4R. Så det er et mønster som er lett å følge så fort du har fått de fire første. Og så til det siste, et passord som mange ungdommer til dagens bruker. Og det er da bokstaven A til E på tastaturet vannrett bortover. Heller ikke det mest sikre. Mange kan kanskje tenke hvor lang tid vil en maskin brukt på å knekke disse passordene? Og det ville faktisk tatt mellom 1 og 10 sekunder å knekke disse passordene for en datamaskin. Grunnen til dette er at dette er ganske lette passord for en maskin å oppdage, fordi at mange bruker de, og mange har blitt hacket, altså at noen har tatt over og funnet passordene til de, ved at de har brukt disse her. Så en maskin som da knekker passord, har disse ordene, eller passordene da, inne i databasen sin, og for å knekke passordet ditt, så vil den da skanne gjennom disse. Men nå har vi sett på et par dårlige eksempler på passord. Videre skal vi se på hva du burde gjøre og ikke burde gjøre, før vi tar en titt på hvordan vi skal lage et sikkert passord. Så dette burde du gjøre når du kommer til passord. Skru på dobbelt godkjenning hvis du har muligheten til det. Nå til dags er det mer og mer populært at du får muligheten til å skru på dobbelt godkjenning. Det vil altså si at når du har tastet inn brukernavn og passord, så blir du bedt om en ekstra kode som du ofte da enten får på telefonen din, på SMS eller på en app, eller via en kodebrikke som for eksempel banken din bruker. Videre, bruk en unik e-postadresse for å gjenopprette passord hvis noen skulle knekke passordet ditt. For det er jo slik at hvis du da kun har en e-postadresse og skal gjenopprette passordet ditt, så vil jo den som har fått tilgang til e-posten din være inne på kontoen også. Da vil det bli vanskelig å gjenopprette passordet, men hvis du har en separat e-postkonto for å gjenopprette passordet hvis du skulle miste det, eller dette skulle gå tapt ved at noen hacker deg, vil du da lettere få kontroll igjen. For da er det egentlig bare å trykke «Jeg har glemt passordet», så vil denne mailen få en e-post som du da kan gjenopprette kontoen du har mistet. Videre, lag et passord som inneholder både tall, bokstaver og tegn, og det skal vi se på litt senere. Et passord i form av en setning vil være ekstra vanskelig å knekke, noe vi også skal se på senere. Og det er viktig å ha et unikt passord enn å bytte det du har ofte. Før så ble det sagt at du burde bytte passord hvert år, hvert halvår, den slags. Men i nyere tid så har tipsene og anbefalingene endret seg til at det er viktigere å ha et unikt passord, et som er vanskelig og som du husker godt du,
enn å bytte det du har ofte. For da er det, hvis du bytter ofte, så er det større sannsynlighet for at du glemmer det, eller at du gjør passordet litt enklere, sånn at du husker det bedre. Forskjellen er jo bare da at det da er lettere også for en maskin eventuelt å knekke det. Så dette er da enkelte ting du burde gjøre, og enkelte av de skal vi da se litt videre på, men over til det du ikke burde gjøre. Du burde ikke bruke det samme passordet alle steder, fordi hvis passordet ditt først blir knekt, så vil jo da personen som har gjort det få tilgang til alle kontoene dine. Ikke dele passordet ditt med andre, dette inkluderer også venner. For tenk hvis dere skulle bli uvenner. Hva kan personen som da har fått vite passordet ditt gjøre? Ikke bare erstatt bokstaver med typiske tall. For eksempel at du har byttet ut enkelte bokstaver i passord for at det ser ut som passord. For dette er også et dårlig passord. Dette er også noe som en typisk maskin vil ha inni databasen sin for å scanne gjennom. Korte passord er da veldig lette å knekke for en maskin. Og ikke bruk ord fra en ordbok som passord. For en maskin som knekker passord vil mest sannsynlig ha dette i databasen og vil prøve det, før den går over på mer vanskelige kombinasjoner. Så det er viktig at du lager en helt spesielt sammensetning av tall, bokstaver og tegn, slik at det er du som har et eierskap til passordet ditt, og at det ikke er noen andre som mest sannsynlig har det samme. Så, hva er et sikkert passord, og hvordan kan du lage ditt sikre passord? Jo, lag et passord som er helt unikt. En helt spesiell kombinasjon av tall, store og små bokstaver og tegn, og minst 8 av de. Eller, du kan lage et passord ved hjelp av en setning som er lett å huske for deg, men som vil gi lite mening til andre. Et av mine favoritteksempler her er denne setningen her. Jeg har aldri sett en elg bruke hårbørste i 2020, utropstegn. Her kan du også se at jeg har brukt mellomrom, som gjør det ekstra vanskelig. Eller du kan gjøre det uten mellomrom. Akkurat det samme, jeg har aldri sett en elg bruke hårbørste i 2020, utropstegn, bare da uten mellomrommene. Og dette passordet vil en maskin bruke så å si en evighet på og da kunne knekke. For det er såpass mange kombinasjoner som gjør at det er vanskelig for en maskin å få dette helt korrekt. Problemet for deg er jo at dette vil bli enklere å skrive feil. Men så lenge du har en setning du husker godt, så kan det være det beste. Og her kan du jo se at jeg både har brukt store og små bokstaver, tallet 2020 og et tegn som er utropstegn på slutten. For det er viktig at passordet ditt er lett å huske for deg, slik at du ikke glemmer det. Et passord trenger ikke være veldig avansert. For eksempel har passordet som her er markert med rødt, og 1, 2, 3, 4, 5, -hoppsan, -deisan, -satt på, -gjære, så å si samme styrke, men du kan jo se at det første passordet vil være vanskeligere å huske enn det andre. Et selskap som har jobbet med datasikkerhet og passord har laget en hjemmeside hvor du kan teste passordet og se hvor raskt en hacker eller en maskin greier da i gjennomsnittet å knekke denne koden. Lenken til denne vil du her da finne. Så nå videre vil du få to oppgaver av meg. Hva er egentlig hensikten med et passord, og hvorfor har vi det? Og nummer to, prøv å lage ditt eget unike passord. Følg tipsene vi nå har gått gjennom. Lykke til i videre arbeid med denne guiden.